Jeje, da vi live ifra Kryptohytta versjon 2.0. Vi har fått tilsendt ny boks ifra The Coffee Box. Og nå har vi fått apparaturet endelig opp å funke. Det tok litt tid å rense og så videre. Har ikke vært brukt på en god stund. Men nå som vi har ordentlige bønner, vi valgte I dag noen som kommer ifra Etiopia, og så sparer vi godsakene ifra Colombia til senere. Anyway, her vi. Skal vi prøve oss å få fart I denne her? Vi Twelve seconds later. Der kommer den gode lyden som sier at kaffen klar, Kinnik. Skal vi teste? Se oppi her så det grei sånn, fin farge på toppen. Åh, nydelig. Her snakker vi trading-kaffe. Denne her kommer til å holde deg våken hele natta, jeg lover. Nydelig. Vi preker altså. Og hvis ikke dette her optimale forhold for å drikke kaffe, så... Og ordentlig kaffe fra kaffeboks med kjærlighet, da vet ikke jeg.